og velkommen til en ny vlogg. Jeg her med Madeleine, og denne kan være 31 minutter. Så gjerne abonner på meg, jeg håper du sier hva jeg heter. Ja, jeg sier hva hun heter i Inbox. Ja, Inbox. Ok, vi tar BFF versus BFF. Så vi skal bare skrive noen spørsmål, så ja. Så etter hvert, kom vi tilbake. Ok, da vi skriver spørsmål, Madde starter. Du må jo skrive svaret, da! Nei, vi skal si det høyt. Ja, ok. Ok, hva heter den gamle hunden din? Hva sa du? Hva heter den gamle hunden din? Marco. Riktig. Med C. Når jeg bursdag? 5. eller 4. januar. 5. Hva er de 3 favorittmatene mine? Så hvis du får, hvis du har en riktig, så får du 1 poeng. Da må jeg begynne å skrive mange poeng vi får. Det er pizza, lasagne. Vi lagde en video på min kanal, og så står jeg bare her. Ja, det var pizza, og så var det lasagne. Så var det... Jeg har ikke skrevet noe svar her. Det er en av dine, da. Takk. Ok. Hva heter mammaen min og pappaen min? Karina pluss etternavn. Austin Tjørnhus. Ja, og pappa. Han trenger nok til etternavn, da. Åke. Nei, ja, Åke, det var... Hva er det du heter igjen? Svein Åge. Ja. Austin. Nei, han heter... Jo, det er Svein Åge. Det var ikke... Hvordan har du ikke satt i det engang? Hva er et formelliant? Viper! Jeg skal merke de... Hva heter jeg til etternavn? Madeleine Hagen Larsen. Riktig. Jeg skriver ære på de du har fått riktig. Ikke. Ok, hva heter katten min? Det sa jeg der. Jeg vet det. Armani. Armani. Ja, Armani. Ok, men nå er jeg bursdag. Hæ? Nå er jeg bursdag. Å, 30 i januar. 30. Ja, men du bare 30 i januar. Jeg har ikke igjen da. 30. Hva heter de to favorittbamsene mine? Bella. Og? Snusse. Ok, nå er jeg spørsmålet hva er nummeret mitt. Nå skal hun bare viske etter meg, ja. Hva er nummeret mitt? Var det riktig? Yay! Jeg husker, jeg måtte bare viske sikkert dere har hørt noe, for det ville jeg. Ja, hvem har jeg vært sammen med på skolen? Det er 4. Det er som kjærester eller venner, du bare sammen med kjærester. Sammen med? Stian, Tobias, Markus, Sindre. Nei. Robert. Hva er det trøtt? Nei, det er ikke Robert. Vent! Jeg må tenke! Tobias! Det er Tobias. Stian, og så sa du... Jo! Markus. Tobias, Stian, Markus og en del. Nå husker jeg hvem du var. Jeg håper ikke dere ser på denne videoen her. Har jeg møtt den? Da går det kassen min. Jeg må sånn ta sånn bokstav igjen på da. Men det er skelett. Nei da. Jo. Ok, siste punktet. H. Hva? Ja! Ok, da. Tar du rekkefølge, eller tar du bare? Ja. Hvem har jeg vært sammen med? Det er 2 stykker. Emil? Nei! Jeg trodde det, ja. Han tar feil. Å, veldig god. Jo, han tar kanskje. Veldig ok. Det blir
begynner jeg på O. Den siste bokstaven er N. Noah, det er det. Begynner den siste bokstaven er N. Neste et N da, liksom, det liksom neste siste. I. Hvor mange bokstaver har han i navnet da? N. Jeg vet en bøtte utsett nå. Jeg vet det ikke har livet. Åh, jeg har bøtte før. Hva om bøtte? Hva om bøtte? Jeg har hørt det før. Idiot! Er det en hel av? Vi skriver henne. Vi skriver henne. Du kan jo si det høyt da. Høy. Ja. Hva heter han? Pontor? Han er med Emil. Telefon. Det var ingen mengen for deg, sikkert. Nope. Skal jeg si det, eller? Skal jeg si det? Ja. Kevin! Oh my god, så vanskelig. K-E-V-I-N. K-V-E... Nei, K-V! K-E-V-I-N. Hvorfor gjør du sånn? V-N? Ja, sier det. Er jeg eldst i klassen? Nei, det er du ikke. Nei. Hvem er Kristina Dursti? Kristina? Jep, det er Kristina. Kristina er det. Hva heter bamsen min? Må jeg nevne alle? Det er de to bamsen mine der. Nusse. Hva pokker heter hun? Jeg har finnet på min navn. Du vet om, altså. Du, seriøst, du har en bamsen etter det. Bell. Ja, nei, Bella. Bella. Jeg fant på det, jeg fant på det i stedet, når de står så stedet. Jeg skal bare gjøre den igjen, så skulle jeg ikke gjøre. Hvem er jeg forelsket i? Please, si at du ikke ser på. Robert. Nei. Ja. Nei. Ja. Nei. Noah. Nei. Jeg skal si ja for en kamera. Ok, jeg sier det. Jeg visker det. Hva? Det er Robert. Hva heter søsteren mitt etter navn? Det ene er sånn som meg, det andre er ikke. Emilie? Hagen er ja, Emilie. Emilie Hagen et eller annet. Ja, det er noe på igjen. Emilie Hagen. Hva for noe? Jeg sier ikke han. Hva på igjen? Skjønner på... J eller E? J og skjønner på N. Jasperg. Mm. Skal jeg si det? Ja! Emilie Hagen Hansen. Ok, hva er mitt telefonnummer? Et eller annet. Jeg skal til to første. Det var riktig. Riktig. Jeg hørte ikke at du sa riktig. Ok, hva heter farfaren min? Otto! Nei, farfaren min, det er oldefaren min. Åja, jeg tror det var oldefaren din spørte om akkurat. Sorry, jeg vet bare skikkelig godt hva oldefaren din heter. Jeg tror den er så pikk deg. Jeg tror det var litt av. Ok, det er noe som du kjenner godt til fordi faren heter det. Vent litt, jeg må bare på do. Da er jeg tilbake. Hva heter Svein? Nei. Svein. Ja, men ikke Svein. Sven Åge. Åge. Åge! Nå er jeg bare en person, ja.
Jeg har faktisk to, jeg. Her, men da kan ikke jeg de. Jo. Hvor sa du først? Hvilke idrett eller aktivitet driver jeg med? Tun, akkurat ikke. Ok. Jeg kan det tungt. Jeg er den eneste i etterklassen som starter på N. Nei. Ok, hva er det med andre? Har du peiling? Jo, men hvorfor tror du at det ikke er det? Vent litt, jeg må tenke. Er du helt ikke på svaret nå? Jeg har ikke sagt noe riktig eller noe nå. Nei. Jeg bare sa, hva heter det da? Du er den eneste med et A. Nei, ikke den eneste, det vet jeg. M, tror jeg. Det er riktig, men... Men jeg vet ikke, fuck, fuck. Mina? Åh, stemmer. Hvorfor tenkte jeg på det? Ja, men det er det siste. Nevn alle landene jeg har vært i. Tyrkia! Sikkert hørte jeg på å si. Spania? Norge, Sverige og Danmark. New York, er ikke den du har? Spania. Mange? Det har jeg. Skjønner du pokker meg om igjen? Jeg gir opp siden. Nei, Kina. Hvor kan du ha vært i Kina? Jeg har vært... Thailand. Glemte jeg det? Tyrkia, Maspalomas. En land? Ja. Det var en by, jeg. Nei, Maspalomas er et land.